Thank you.
Da er det blitt regn gutt, ute, men det må vi jo rekne med på en tur som dette. Ikke så god sikt, men det blir frisk luft av det, og det forandrer seg jo fort her langs kysten. Så nå har jeg sett meg ned med Berit Liland, fordi at jeg har en bok her som jeg har hatt veldig stor glede av. Og jeg er nok ikke den eneste hurtigruteentusiasten som har hatt glede av denne boka. For det er en bok, ja, vi kan nesten kalle det en hurtigruten minutt for minutt i bokform faktisk. For her, den er full av informasjon om alle plasser vi er innom, og plasser vi drar forbi, om fyr, kommuner. Utrolig mye informasjon i denne boka. Det er helt riktig. Og Berit Liland, hvordan kom du på å lage denne boka? Jeg tok min første hurtigrutetur i 1992. Jeg tok den sammen med min mor, som nettopp var blitt enke. Og hun og min far hadde snakket om at de skulle reise sammen, men det ble ikke. Så vi reiste, jeg reiste med henne i stedet for. Og jeg hadde aldri vært nå for Trondheim. Og jeg var veldig, veldig betatt av hva jeg så. Men jeg manglet informasjon. Jeg så vakker natur, og jeg så fjorder og fjell. Og jeg visste ingenting om det. Og da jeg senere, cirka 10 år senere, skulle skrive en bok, så var det nok så nærliggende å skrive en reisebeskrivelse for Hurtigruten. For du savnet informasjon? Jeg savnet informasjon. Jeg savnet å få vite. På den første turen? Ja, jeg savnet å få vite hva jeg så. Og jeg savnet å vite mer om Norge og norgeshistorien og det som er knyttet til det jeg så utenfor skipssiden. Så hva gjorde du da? Sette du deg ned på og tok du en masse turer med hurtigruta mens du laget denne boka? Eller fortell litt om hva du gjorde. Nei, jeg gjorde egentlig ikke det. Jeg var usikker på hva som fantes av informasjon ombord. Så jeg anskaffet en GTS. Jeg anskaffet maritime sjøkart, elektroniske sjøkart fra strekningen Bergen til Kirkenes. Jeg hadde med meg disse og en PC, og jeg hadde med meg GPS og kamera og kikkert og atlas og penn og papir. Og tok en rundtur og tok masse bilder med posisjoner på alle bildene og samlet inn brosjyrer fra turistkontor på de havnene vi gikk innom. Og hadde med meg tilbake ca. 20 kilo varme informasjoner om hurtigruteturen. Og så satt jeg meg ned da, jeg bor nemlig i Spania, så jeg satt meg ned i Spania og begynte å bearbeide det stoffet jeg hadde tatt med fra Norge. Så denne boka her, som er detaljrik om hele hurtigruteturen, den er skrevet i Spania? Den er skrevet i Spania, ja. Det er jo ganske fantastisk. Men hva slags bakgrunn har du for å skrive en bok som dette, bortsett fra at du reiste med hurtigruta? Jeg har aldri skrevet noen bok før, så jeg hadde ikke noen bakgrunn på det området. Og ikke etter heller? Ikke etter heller. Nei, dette er den eneste du har skrevet. Det er den eneste jeg har skrevet, men det tok meg 4 år. Ja. Intenst arbeid. Men jeg har jo en bakgrunn fra sjøen. Ja. For jeg så en veldig romantisk film som 13-åring, og det var om en kvinnelig telegrafist. Og det satte griller i hodet for meg, så etter å ha jobbet et år etter handelsgym, så var jeg gammel nok til å kunne begynne på telegrafiskolen i Bergen. Og reiste da ut etterpå, og så jeg har ca. 3 år som radiooffiser bak meg. Og har seilt langs de fleste kyster, og har seilt de første 20 månedene så seilte jeg i Vestfold Larsens Sør-Amerika-linje. Og det var kystfart hele tiden. Så jeg har den bakgrunnen. Sa du hva du gjorde? Ja, jeg var radiooffiser. Ja, ja, jeg var radio-officer. Og telegrafist altså. Ja, det er det samme. Ja, eller gnist, der er 3 forskjellige navn på det. Ja, ja, det er vel telegrafist folk flest kjenner radiooffiser. Ja. Det kan jeg nesten forstå at du har levd i maritimt miljø mesteparten av livet når en ser dette her. For det er jo så veldig nøyaktig. Det som jeg synes er veldig godt er jo dette her at du kan se for eksempel siste havn, 3 timer ut fra siste havn, 3.30 for eksempel, så ser du det og det. Ja.
Så det är klart att för de som reiser med denna hurtigrutan må detta här vara väldigt, väldigt informativt. Alltså, jag hade ju den fördelen där jag sälte som telegrafist, att radiostationen var rätt bak broen, så jag var väldigt mycket in på broen. Jag kunde gå i sjökartene, jag kunde gå på radaren och jag visste position hela tiden och jag visste var jag var. Och detta önskar jag överföra till denna boken här. Så det var därför jag också loggat in hela turen på en GPS på de elektroniska sjökartene. Så du vill kunna se det att jag har både GPS-position och jag har tid plus att jag har en tredje måte att finna fram till. Jag var väl kanske lite före för min tid, för då jag startade på detta för en 7-8 år sedan. Tiden går väldigt fort. Ja, det gör den. Ja, så var det inte så vanligt med GPS som det är per dag. Och det var heller inte vanligt med GPS på mobiltelefoner. Mm. Så egentligen så har jag varit heldig med timingen, för det att den delen av positioneringen har varit lättare och den mer verksam per dag. För någon har kallat detta en, eller jag har själv haft som en arbetstitel NAFs vägbok för Hurtigruten. Men med NAFs vägbok så har du vägskilt, du har kilometertellare, du har skilt längs vägen och du kan se hela tiden var du är. Men när du seglar längs kysten så är det inte någon vägskilt. Det är inte någon kilometer, inte sant? Och det är inte någon namn som berättar att nu seglar du förbi stranden på den ena sidan och kanske där ser du Gjørungvågen på den andra sidan. Så han måste finna en måte att finna ut var en är i terrängen. Ja. Och det har varit min måte. Jag har funnit ut själv för att se det slik. Ja, och jag kan ju bara för min egen del säga att då jag reste med Hurtigruten första gången så hade jag med mig en hel bunke med böcker. För jag tänkte att oj, jag får tid till att läsa böcker. Jag öppnar ju inte en enaste bok för att den sitter och ser hela tiden, för det är så fantastiskt mycket att se på hela tiden. Men jag saknar lite akkurat då detta med att veta hur hen är i de olika tider. Så då satte jag med det jag hade funnit, en detaljerad Norges atlas. Den satte jag med hela tiden. Men nu efter att jag fick denna så kan jag bruka denna. Ja. Men du sa också att den kom ut på flera språk. Den kom ut också på engelska och på tysk. Och du har fortell lite om, jag vet att du har både finansierat och liksom allt med denna boken har du ordnat själv. Ja. Också översättning. Alltså jag har inte översatt den, jag har gått till och läst översättelserna. Ja. Ja, på så på tyska är från språkkunskapen mina. Mm-hmm. Men jag hade lyst att ha kontroll över boken själv. Jag hade lyst att veta bestämma hur den skulle vara, hur den skulle vara uppbyggd, att det skulle uppdateras jämnligt, för det är nog av hensikt med boken. Det nyttar inte att ha en bok som går i 10 år och som inte blir förändrad, för kysten förändrar sig hela tiden. Ja. Så därför har jag valt att göra det på den måten. Ja. Och den är nog omsatt till? Den är översatt också till engelska och tysk. Ja. Har du fått mycket tillbakemeldingar från Hurtigruten-reisande? Oh ja. Väldigt massa. Ja. Väldigt, väldigt positivt. Ja. Mm. Det har varit ett väldigt, väldigt lyckligt projekt. Det har det varit. Men vi satt ju där i... Jag har suttit i Spanien och jobbat med det och jag sitter framdeles och jobbar med det där nere. För som sagt, jag följer väldigt med i det som sker i Norge och längs Hurtigruten-leden och noterar det som sker så att det kan komma med med i en uppdatering. Ja. Och den blir uppdaterad faktiskt helt fram till dagen för den går i trycken. Så den norska går nu i tredje upplag. Ja. Och där, med fjärde upplag så vill det vara nya ting som kommer med. Så detta sitter du i Spanien och passar på? Ja. Och det har varit från dag en. Jag har suttit där och jobbat hela tiden. Ja. Intressant att du som kan så mycket nå om norska kysten mer än de flesta, du bor alltså i Spanien. Ja, jag bor i Spanien, ja. Men reiser du mycket med Hurtigruten själv nu, eller har du reist så många gånger att du... Nej, inte så många gånger. Jag har reist 3-4 gånger. Mm. Och så regnar jag med att ha cirka vart annat år så får jag ta en reise för att se om det är något som har skett längs kysten i mellantiden. Ja. För det är ju huvudsakligt belaget på det att det ska, jag berättar om vad jag kan se från Hurtigruten. Mm. Och där må jag se om något försvunnit, om något kom till tillägg och slike ting. Är det något, för exempel, nu närmar vi oss ju Ålesund igen. Ja. Är det något här som du syns är speciellt spännande?
Ja. På til styrbord så har du for eksempel Gjøringavåg. Mm. Og der var slaget i Gjøringafjorden, eller Gjøringavåg, mellom danske jomsvikerne og Håkon Jarl. Og det er knyttet til Snorres kongesaga. Du har Hareid ved siden av, som da er et industrisentrum. En har Ulsteinvik, som er et knutepunkt på verdensbasis for maritim industri. Og du har en har i front, så har en Godøya, som egentlig er gudenes øy, med, som Godøya var etter heksefjellet langs kysten. Og det er masse. Ja. Du har fra Valderøya, så har du historien blant annet om Gangerolf og Rollo, som da de lærde strides litt om han var dansk eller norsk, men som da grunnla kongedømmet i Normandie. Mm-hmm. Her masse historier, alt mulig. Ja. Ja, og det har du også med i boka, historie jeg, ja, og sagn. For ja. Hele kysten er jo full av sagn som er knyttet til de forskjellige stedene, ja. Ikke sant? Og det er det jeg har prøvd å ta opp av hele kysten, ta med disse sangene, ta med bakgrunnshistorier. Mm. For eksempel om vikinger og om nordisk gudelære lenger nord, så har jeg om nordlyset, jeg har om midnattssolen, jeg har om brenning av Finnmark, jeg har knyttet mye opp til krigshistorie der hvor det er Måløyreide og Svolværreide. Mm. Og jeg har fra Snøhvitfeltet. Og, så jeg prøver å finne ting som er typisk for de stedene vi passerer, og jeg har skrevet om det. Og naturligvis dette er ting som jeg selv interesserer meg for, ja. Men som jeg har fått inntrykk av at det også er interessant for alle. Mm. Og som sagt, dette har jeg sittet i Spania og skrevet, og jeg brukte 4 år på det, og de siste årene så jobbet jeg 12-14 timer i døgnet, hadde jeg inntrykk av. Både lørdag og søndag og sommerferier og påskeferier og alt. Ja, det kan jeg forstå. Det er jo også fine kart i denne boka. Ja, det er fine kart, ja. Nå er jo denne hurtigrutereisen laget så smart at de distansene en reiser på dagtid på nordgående, de reiser en da på natt. Da på sørgående. Ja. Så hvis du reiser alle 11 dagene, så får du med deg hele kysten. Ja. Enten natt eller dag, liksom. Ja. Men nå er det jo ikke alle som har tid eller råd til å reise kanskje hele turen. Mm-hmm. Hvis en da vil reise en distanse, en 2-dagers tur for eksempel, er det noe du vil anbefale da? Er det en strekning du vil som du ville ha valgt i et slikt tilfelle? Jeg vil si det slik at jeg har, bortsett fra en tur så har jeg tatt på sommeren. Mm. Jeg tok et vinterkurs, og det var fantastisk fascinerende med lyset. På sommerstid så vil jeg ta strekningen fra Tromsø og til Rørvik. Mm. For da går vi innerskjær, så vi får Lofoten og vi får Vesterålen. Mm. Og vi får Helgelandskysten. På dagtid? På dagtid, ja. Og ikke alt, for du har jo Vestfjorden. På natten? Og Bodø, det får han på natten da. Ja. Men jeg synes allikevel at det er den beste strekningen. Mm. Etter min smak. Ja. Ja, men det er jo slik at tar en hele rundturen. Så fra dag til dag så forandrer naturen seg, og det er dag nummer 2. Oi! Ja. Oi, det er noen som vinker til oss med flagg. Ja. Vi får vinke tilbake igjen. Ja. Men hele rundturen er fantastisk. Ja, den er jo det. Og ikke minst det at den er det faktisk om vinteren også. Ja. Jeg har jo også reist på vinterstid og blir fascinert av lyset spesielt, kanskje. Ja. Som er helt, og det å glemme enkelte folk at det går godt an å reise vinterstid med Hurtigruten. Og jeg har jo for eksempel denne boken her, så har jeg skrevet om nordlyset. Og med tanke på at vinterskrusene er blitt så populære, så kommer jeg til å prøve å utvide den delen. For å få mer med som gjelder vinterstid og nordlyset. Det hadde jo ikke vært så dumt, for nå er det jo en del nordlysturister på Hurtigruten som kommer om vinteren nettopp for å se akkurat det. Og de kaller det «follow the light».
Ja, Follow the Light. Ja. Eller Hunting the Light, er det det kanskje? Ja, Hunting the Light. Ja, det er helt riktig. Ja. Men nå har du reist. Du har reist veldig mye med båt rundt omkring I verden tidligere. Ja. Du har sett mye. Mm-hmm. Vil du likevel med din bakgrund si at vi kan kalle dette her verdens vakreste sjøreise? Jeg har ikke vært I New Zealand. Det eneste stedet I verden som jeg har sett som har vært lignende, det har vært helt på sydspissen av Chile. Mm-hmm. Ja. Mm. Mellom, altså I Magellanstredet. Mm. Som telegrafist, så reiste jeg hjem der et par ganger. Ja. Der kan det være noenlunde, men allikevel I min målestokk, for det er ikke så mange dager enn har passert I løpet av et døgn, cirka. Nei. Så dette her absolutt best. Så det har vi, du synes vi har grunn for å si, dette vi nå på verdens vakreste sjøreise. Ja, men vi ikke de eneste som sier det. Det sier det jo alle steder. Ja. Reiseeksperter og reisebyråer og de topper jo listene alle steder. Ja. Det er de tilbakemeldingene vi får. Så nå skal vi kose oss videre. Vi Berit på verdens vakreste sjøreise. Takk skal du ha. Takk I like måte.
Nyter du også denne seilasen innover Geirangerfjorden og tilbake igjen? Nei, nå har jeg vært på frivakt da, hele denne turen her, innover. Og, så jeg har avslutningsseilasen mot Ålesund igjen nå. Så det nærmer vi oss nå med tre kvarter, så det er skippervakten og kapteinvakten og stikkoffen som har tatt både inn og forsovet, nesten helt ut igjen. Og da har du logget og sovet rett og slett. Gått glipp av hele det flotte som vi har sett. Ja, men nå har jeg sett det noen ganger før, pluss jeg kan følge det på TV, så, men det er jo en flott, flott tur. Så jeg skjønner at folk liker turen da. Ja. Må ikke du ta den telefonen? Telefon. Da har du ikke forlått det. Den forsvant. Å, gjorde det? Ja. Ja. Men er det sånn at dere nyter utsikten og tenker på at det er fint, eller er du bare på jobb? Nei, altså, det er så fint. Det er jo forskjellige årstider. Altså, du ser jo landskapet forandrer seg, og kommer en ny elv og en foss der, og snøen begynner å gå vekk. Det er jo gjerne det fineste akkurat når snøen ligger litt, og det begynner å bli sånn smågrøtt rundt om. Så det, jeg nyter det til en viss grad. Det blir jo selvfølgelig på i 22 dager, så blir det, går du sikkert litt lei av å se det samme hele tiden, men sånn er det med alt. Mm. Når vi ser ut her nå, hva er det du ser? Hva er det du legger merke til? Nå ser jeg den fergen som ligger rett forut der, som er på vei over. Og så ser jeg det kommer en annen båt der, og en liten småbåt som kommer her. Det er det viktigste for meg. Ja, mm. Og det skal du forholde deg til? De skal jeg forholde meg til, og landet, og nesene, og ruten videre, og kartmaskinen og radaren, det er jo det viktigste. Mm. Mm. Nå har jeg ikke mye greie på dette her, men er det sånn at du har forkjørsrett på en måte? Du sier hurtigruta? Nei, på ingen måte. Vi følger vikeplikt, vi som alle andre som på styrbord. Det er akkurat samme som en bil, kan du si. Mm. Så det, vi må avpasse fart og kurs og alt dette av annen trafikk. Mm. Så det gjør ikke noe mer fordeler vi enn andre, kan du si. Det, vi må følge kjøvesregler som alle andre. Ja, og det gjør vel du selvsagt, men de andre båtene, er det mye godt sjømannskap, eller? Ja, det varierer veldig da. Nå har vi, på grunn av denne filmingen, dette her, så har vi mye båter som liker å leke seg rundt oss. Og det er jo kjekt at folk kommer frem på TV og alt, men det er jo ikke kjekt for oss. Folk tenker gjerne ikke over det, og går rett foran bøyen på oss. Det er faktisk ikke så veldig bra. Får de stopp foran oss, så stopper ikke vi som en bil og kan stoppe på stedet. Selv om vi prøver. Selv om vi prøver. Så vi har nok en 100 meter stoppdistanse. Så det er faktisk en ganske sterk oppfordring her fra Anne Rune om at en, ja, vær forsiktig, hold dere på god avstand. Og ja, det er gøy å leke seg og være ute og stå på vannski og alt som er, men vi må huske på at det er et stort fartøy og vi har stor fart. Og det er ikke for oss å bare stoppe på stedet. Det er det absolutt ikke. Så det er viktig å tenke på at husk på at vi er en stor båt og bruker tid på å bremse, rett og slett, kan du si. På godt norsk. Hmm. Nå går vi jo mot helg, og det er mange anløp. Så du er litt bekymret, du, rett og slett, her har jeg fått inntrykk av. Nei, jeg er ikke bekymret, men du vet, det er folk som er på båt i helgene, og alkohol er jo, forekommer jo på mange av småbåtene, så det er, jeg vil jo si at folk må være litt forsiktige og tenke seg om hva de gjør. Mm. Så det er, men sånn, så men sånn er det generelt nå, ja, på sjøen. Ja, ja. Folk må, det er, egentlig så burde det vært nulltoleranse der, som alle andre steder som en bil. For det, går du på grunn eller du kjører på noen andre, så er det like lett det, selv om du er på en båt. Rett og slett. Så det er. Tydelig melding ut fra navigasjonsoffiseren. Ja, det kan du si. Mm. Så det.